Jeg visste dere kunne synge. Men nå kan dere dessverre ikke synge mer, for nå kommer en sang dere ikke har hørt før, som heter Trollmor. Den har jeg hørt. Hva sier dere for noe? Ja, du er! Ikke hørt Trollmor, du! Ikke lyg! Det var i gamle dager vi hørte på den sangen. Seriøst, har dere hørt Trollmor før? Ja! Ok, men de liker jo ikke å spille for folk når de har hørt musikken vår før. Er det noe gøy? Nei! Da vet jeg hva vi gjør. Vi tar Trollmor, og så tuller vi med ham. Så har ikke de hørt det før allikevel. Og da kan ikke de være med å synge en gang. Da klarer de ikke å synge. Han er litt så vanskelig å synge. Hvor skal vi gjøre sånn da? Vi reiser til Brasilien. Nordøst-Brasil får være helt artig. Thank you.
Er det kult, Holmo? Nei. Hva skal du gjøre da? Markus og Mathilde stasjon. Ok, skal si noe? Kanskje Markus og Mathilde. Hallo, kjøk! Men jeg liker en sang som dere aldri har hørt før, som heter Bjørn sover. Hæ? Har du hørt den før? Jeg vil ikke høre den! Vil ikke høre den? Vi skal nemlig spille Bjørn sover. Men... det blir litt rocka versjon da. Veldig rocka. Litt av veldig rocka, eller litt rocka? Veldig. Veldig. Sånn litt sånn over the top. Ja! Thank you.
Oi, ho, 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 ho! Dere er så redd at dere må ha... Dere må ha bjørneterapi! Dere må til å våkne i morgen når dette sunk igjen, så tenker du... Ikke gå på skolen, det er bjørnene! Jo, det er sant! Det bor en bjørn i kjelleren! Jo, den største skolen. Nei, ikke skolen. Ja, på mandag da, flisespikker! Du er flisespikker! Kan du ta opp og komme også? Nå kommer siste sangen vår, og den handler heldigvis bare om en hest. Og den hesten heter enten Silkesvarten, Hoppelorten eller Kolablokken? Er det Kolablokken? Ok, det er jo riktig. Og vet du, Kolablokken ble skrevet av en komponist fra Bergen som heter Edvard. Og vet du om Edvard? Edvard Gunnarsen? Greg, ja, helt riktig, Edvard Greg. Og en natt var det også, og så kom hun og spør hun, ja, det er meg, Edvard. Ja, men jeg kjenner ingen Edvard. Edvard Krig, du dør. Ja, men hun sover med å drømme, så da kan jeg snakke med deg allikevel. Ja, hva du vil da? Jeg vil at du skal ta den fola blakken som jeg skrev en gang i tiden, og gjøre den om til en morsom salsa-versjon. Nei, seriøst. Saft, sa han da. Nei. Lull, sa jeg. Og sånn ble Polablokken til en salsa-versjon!
Du gamle!